Stakkars vesle seter jente, her hun går. Si lill huen min, med sorg i hjerte og 17 år. Hun leiker så lett gjennom lunden. Velkommen hit, du huseier og Malin. Og vi rangerer jo dekk som kjendiser, ABCD-kjendiser. Jeg er en C. 1, 2, 3. Du er den eneste som rett og slett har fått 3 AR-makeup, Malin. Nei! Jo, ifølge det helt upartiske panelet, så er du rett og slett full pott. Wow! Nå kjente jeg at det satt meg litt annerledes på stol. Da er det powerpause. Da er det der. Mari? Blant for eksempel Se og Hør, regnes jeg som en A-kjendis. Men de som er yngre, de vet jo ikke nødvendigvis hvem jeg er. Kanskje jeg skal si B da, for å være litt sånn, ja, si B. 1, 2, 3. Nei, hvor ble den av? Her. Nei, faen! Ja, du er jo ikke kjent i det hele tatt. Du er bare min mor, og ja, det er derfor du er her. Ja, ja. Men jeg synes jo sånn, du er sånn ekte kjendis. Jeg ville sagt at du var en A+, fordi du er liksom av gamle skolen. Eller du ble kjendis for noe du, en eller annen skill du kunne. Mens nå er det litt sånn, nå kan du bare være med på et TV-program, og så er du kjendis. Man må jo ha en viss karisma. Vi får snakke litt om deres forhold til dansematte. Jeg gleder meg som faen. Ja. Dette blir spennende. Jeg har jo sett litt, eller fulgt med litt på streamen i dag. Mm. Hva med deg, Marie? Ja, altså, dansematte, det ordet har jeg hørt 2000 ganger, tror jeg, fordi at Aslak snakker om det hele tiden. Jeg hadde en gang jeg kjøpte meg World of Warcraft. Oi. Og det var egentlig bare fordi at kjæresten min, som var veldig, eller ekskjæresten på det tidspunktet, for han hadde slått opp med meg fordi han ville være fri. For å spille da, selvfølgelig. Og så tenkte jeg sånn, kanskje jeg klarer å vinne han tilbake hvis jeg også begynner å spille World of Warcraft. Det er den internasjonale kattedagen i dag. Og vi lurer på, hva vil Dekk si til alle katter der ute? Kjære alle katter, kan jeg se rett inn i kamera til alle kattene der ute? Kjære alle katter, jeg vil bare si at dere gjør livet mitt verdt å leve. Jeg elsker dere alle sammen. Dere er de beste skapningene på denne jord. Og uten dere så har jeg ikke lyst til å leve. Takk for meg. Og jeg vil si at jeg har en kattelyd som jeg er ganske god på. Men for nå så skal dere skal gjøre en litt unik oppvarming, har jeg tenkt. Hva skal man si, dere lærte dere jo en dans. Men jeg kommer jo ikke til å klare det nå, for nå blir jeg enda mer nervøs enn ja. Om jeg skulle gå. Og vi har hatt en gjennomgang, og det gikk til helvete. Så, wish us luck. Særlig spillerfaring. Chatten skal skrive inn gaming, ord og uttrykk, så ja. Dere skal få lov til å prøve å tolke. Mm. GLHF. Det står for Good Lords, Hell, Fuck. Good Lords, Hell, Fuck. Monka S. Det et slags Twitch-uttrykk. Når det fullt inne i chatten, da kommer det opp sånn, på en måte en slags feilmelding, hvor det står Monka S. Det er slutt på en måte. Og da må du sparke noen ut av chatten. Ja. Dere skal få også en oppvarmingslåt hver. Ok! Ja, nå kjenner jeg selvheten komme! Å, fantastisk! Den velger en teknikk som er å flytte absolutt hele kroppen. Hvordan var det å være på dansematta? Jeg svetter hjert. Ja, vil du ha et håndkle? Du skal få et håndkle hvis du jeg tror ikke det er noe dopapir. Ja. Ok, det dere skal gjøre nå,
Malin. Ja? Du skal stå her. Åh, nei. Nei! Du står her. Og så har dere ansvar for to piler hver. Kan Mari Amalie Maurstad og Malin Armando Maradona komme til dansegulvet, Matta, for sin steppetango? Ja. Bra! Det er en veldig solid avslutning, nesten bare fantastisk. Før det snakkes er en mist der da, så klart. Wow! Ikke verst! Vi kom oss, og så til slutt begynte litt med den freestylingen, merket du det? Ja, det gjorde det. Det var greit. Ok. Tusen takk for at dere kom! Takk for at vi kom her!